Da har vi for andre gang bygd en trebeskjed. 10 meter høy. Det eneste som mangler renner. Og ballast. Og prosjektil. Eller egg. Og planen, hva for noe i morgen, Tugger? I morgen så skal vi få fyrt den av gårde, selvfølgelig. Og selvfølgelig kommer vi da til å treffe. Da skal vi treffe det røde huset, og helst det hvite huset. Men om vi treffer, jeg vet jeg ikke. Men vi kommer til å treffe noe. Eller noen. Så skal vi prøve å skyte egg. Massevis, 24 egg og melk og brød og mel. Og den posen kommer til å flerre opp i lufta. Så da blir det basically hagle. It's gonna be awesome. Yeah!